Det er at jeg også er nyvalgt nestleder av Nasjonalt råd for lærerutdanning. Så jeg skal ta over stafettpinnen fra dyktige Kristin her, og det er jeg skjønt som blir som å hoppe etter Wirkola. Så jeg lurer på om jeg skal prøve svømming eller en annen type øvelse, for det er jeg ganske god på. Men nå er det altså de nasjonale retningslinjene for lektorutdanning 8-13 som står på agendaen i den neste halvtimen. Heldigvis så er det slik at i Norge så jobber vi sammen. Og en av de store gledene som jeg har kjent på i disse siste årene, det er å møte kollegaer som dere og snakke utdanning, og snakke helt spesifikt lektorutdanning. Snakke om programmene våre og utveksle erfaringer og dele forskningserfaringer for å jobbe for å skape god utdanning. Og i den prosessen med å jobbe med de nasjonale retningslinjene, så var det dette teamet her som var med. Og som dere ser, så representerte vi mange ulike perspektiver. Jon Brumo var med fra NTNU, Trine Anke fra MF, Anne Beate fra HSN her. Og så var vi så heldige at vi hadde to fantastisk flotte studenter fra Universitetet i Tromsø, som nå begge to er ferdige med utdanningene sine og jobber som lærere. Vi hadde Anne Krogsæter Orre, som representerte Utdanningsforbundet, og som jobber som lektor i en stor skole i Oslo. Jens Edvard fra KS, og så min gode kollega Lisa Utnem som sekretær, og så var det også et batteri med vararepresentanter her. Og det å kunne møtes ved jevne mellomrom, det har vært en veldig viktig faktor i denne prosessen her. Så det setter jeg pris på. Målsetningen for dette arbeidet ble jo gitt av Nasjonalt råd for lærerutdanning, som igjen hadde fått oppdraget fra Kunnskapsdepartementet. Og intensjonen til Kunnskapsdepartementet i denne sammenhengen her var jo nettopp å la institusjonene, lærerutdanningsprofesjon, selv være med å forvalte og skape god kvalitet i våre utdanninger. Og det synes jeg er en utrolig god intensjon. Så Nasjonalt råd for lærerutdanning nedsatte da programgrupper for alle de ulike typer lærerutdanninger som vi har. Og en av de viktigste momentene som kommer litt tydelig fram i denne prosessen her, er at det er nettopp det å bringe fagmiljøet sammen i konstruktiv dialog som skal ligge som et fundament for denne type prosesser og denne type tekster. Vi fikk også veldig klar beskjed om at vi kunne gå utover teksten i forskriften, som er styringsdokumentet her, men at vi ikke skulle detaljstyre, og tro meg, er det noe vi som jobber med lektorutdanningene er opptatt av, at vi ikke vil bli detaljstyrt. Så skal jeg komme tilbake med noen eksempler på det. Og selvfølgelig det siste som også er kjempeviktig, og det å gi rom for egenart og særpreg ved de ulike institusjonene. For vi er mangfoldige, vi er veldig ulike, og for noen år tilbake til så holdt jeg en konferanse, holdt jeg et innlegg på denne konferansen, hvor jeg blant annet snakket om hvorfor er vi så ulike. Og det har jo med organisasjonene vi jobber ved, og hva slags type fagmiljøer og forskningsmiljøer som det enkelte institusjon har. Så det å kunne sette sitt eget preg på lektorutdanningene våre, det er en viktig dimensjon. Og så ligger det selvfølgelig til grunn for dette her at vi skal beskrive og bidra til å utvikle lektorutdanninger som er av fremragende kvalitet. Og dere hørte nå at jeg nørte ikke ved å bruke ordet fremragende. Grunnen til det er jo at Universitetet i Oslo og Universitetet i Tromsø nå i 5-6 år har fikk landets første senter for fremragende utdanning. De første to årene så satt det veldig langt inne å snakke om fremragende, fordi det er et så innmari kraftig ord hos oss. Men nå har jeg ventet meg til det. Selvfølgelig skal norsk lektorutdanning være fremragende. Og sammen skal vi sikre det. Det som var status for det arbeidsoppgaven som vi begynte med, det var følgende. Høringsutkastet for forskriften, altså den nye forskriften, den gikk jo gjennom en vanlig prosess. Det ble utviklet et veldig bredt sammensatt rammeplangruppe, som også jobbet med rammeplan for PPU-A.
Den ble etter hvert vedtatt av KD 18. mars 2013. Og i forlengelsen av det, en stund senere, så kom også Kunnskapsdepartementet med en rundskriv med presiseringer til forskriften, som i seg selv innebærer, som vi vet, ganske mange styringer og mye føringer. Retningslinjene, som da var før denne her, ble utviklet av den samme programgruppa. Den ble ikke sendt på høring, og den ble heller ikke revidert etter at forskriften ble vedtatt. Så det dokumentet som har vært til grunn for utdanningene våre frem til nå, for bare et par uker siden, var da i tråd med høringsutkastet til forskriften. Derfor så lå det noen små rariteter i dokumentet som ikke stemte lenger også. Så det betyr at når vi har jobbet med dette her, så har vi i stor grad jobbet med å skape en ny type dokument i lys av kunnskap og erfaringer. Fordi det var der vi startet. Når vi ble oppnevnt i denne gruppa her høsten 2014, så sammenfalt det med det tidspunktet som de fleste av oss begynte å implementere den nye forskriften. Det var noen institusjoner som var tidlig ute, blant annet NTNU, som begynte høsten 2013, som jo var en kjempefordel i programgruppa, i og med at NTNU satt representert der. Så de lå hakket året foran alle oss andre, og så kunne vi bruke de erfaringene fortløpende. Og vi har vært veldig opptatt av at den prosessen vi skulle gå inn i, den skulle være kunnskapsbasert. Den skulle ikke være basert på synsing. Det er mye synsing innen utdanningsfeltet også. Så vi brukte en del tid på blant annet sette oss inn i det som er ganske omfattende dokumentasjonsgrunnlag for den opprinnelige programgruppa som hadde laget forskriften. Vi jobbet også mye med forskning, både i Norge og internasjonalt. Hva sier forskningen om god utdanning? Og det vi jo oppdager er at det finnes jo ikke så veldig mange solide studier som tar for seg nettopp femårige integrerte programmer. Så hvis det er noen her som sitter og lurer på hva de kan forske på fremover, så er det et stalltips. Det vil være av stor interesse for mange i sektoren. Så vi hadde mye fokus på det. En av de tingene som kommer ganske klart ut av forskningen er nettopp dette med helhet og sammenheng, som er et begrepspar som blir brukt mye i norske policy-dokumenter. Vi snakker også om integrasjon, og jeg sa akkurat integrerte lektorutdanninger. I mye av forskningslitteraturen så snakker de blant annet om coherence og koherens. Og kollegaer av meg ved instituttet hos oss har blant annet gjennomført en større komparativ studie hvor de ser på disse dimensjonene, både konseptuell koherens som går på at alle parter som bringer inn i programmet skal ha en felles forståelse av hva som faktisk er målsetningen. Vi er alle lærerutdannere, er jo da viktig. Og så ikke minst den strukturelle koherensen, som flere kjenner på nå og har kjent på en del år. Det kan handle om noe så enkelt som at når en student i tredje året skal ha 3-10 studiepoengsemner, eller 30 studiepoeng fagemner, og så skal vedkommende ha praksis i tillegg. Og da vet dere at det da kan oppstå situasjoner. Jeg har hørt sånn fortvilte eksempler på da studenter, ikke sant, som er i praksis frem til klokka nærmer seg sånn 11.30, og så må de kaste seg rundt, for de må på campus ha forelesning. Da handler det om den strukturelle koherensen. Så sånne dimensjoner er også viktige når du jobber med å skape god lærerutdanning. Og dette krever jo sitt av organisasjonene våre, og det krever også kunnskap om hva som er viktige faktorer og hvordan de påvirker hverandre. Så sånne aspekter har vi drøftet også mye. En annen inngang, og det synes jeg passer fint i forhold til hva som er tematikken for konferansen i dag. Vi må jo være veldig klare over at de lektorene vi nå utdanner, forhåpentligvis skal være i skolen også om 10, 15, 20 år. Og hvordan ser skolen ut om 20 år? Det er det mange som tenker på om dagen, og vi har kanskje noen meninger om det, vi har noen tanker om det, men det som vi vet,
Det at den type studenter som vi nå utdanner, de må også ha kompetanse til å endre seg. De må selv utvikle seg, sin profesjonsidentitet. De må også kunne utvikle fagkunnskapen sin, og de må se overføringsverdier. I en mentor som jeg så heldig å samarbeide med i ProTed ved Oxford Universitet, de har lagd denne modellen her, hvor de blant annet snakker om research literacy. Og som dere vil se i retningslinjedokumentet, så det et eget kapittel som handler om den forsknings- og utviklingsbaserte lektorutdanningene. Fordi det en tydelig profil og en tydelig styrke ved lektorutdanningene 8-13. Sånn som de skal jobbes opp. Så det vi på en måte målsetningen her rett og slett å utdanne kanskje endringsagenter på norsk, som har beredskapen til å være med å utvikle fremtidens skole. Det skjer så mye i skolen nå med fagfornyelsen, så det å komme ut som nyutdannet lektor med helt oppdatert forskningsbasert fagkunnskap, det jo gull verdt. Hvis vedkommende også har med seg gode strategier og vet hvordan du skal drive kunnskapsutvikling i skolen, både for seg selv og sammen med andre, ja, da snakker vi i fremtidens skole. Så dette ligger også til grunn for retningslinjedokumentet. Så var det selve arbeidsprosessen. Når jeg satt og lekte med denne sliden her, så begynte jeg først med noen sånne bokser som på en måte lå pent etter hverandre. Og så prøvde jeg noen bokser som lå pent etter hverandre der. Og så sier jeg, ja, men det var jo på ingen måte en sånn linær prosess. Vi begynte jo ikke med A, og så tok vi B, og så gikk vi C. Vi gikk sånn, vi gikk frem dit, og så gikk vi hit. Så gikk vi to steg tilbake, og så tok vi en liten dans. Og så dere kjenner til hvordan sånne type prosesser de går frem og tilbake. Men det som hele tiden har vært en rød tråd, det den. Hva vet vi? Og hva vet vi kommer både fra forskningen på feltet, men det kommer også fra de erfaringene som vi gradvis gjorde med den nye forskriften etter hvert som den ble implementert. Og da var det noen av disse dimensjonene som jeg har snakket om, som på en måte ble stadig mer klarere og klarere underveis. I prosessen så har vi selvfølgelig også fått feedback fra mange ulike miljøer, både gjennom konferansene som jeg skal straks komme til, men også arbeidsutvalget i Nasjonalt råd for lærerutdanning, som på en måte har årlig gitt tilbakemeldinger og fulgt prosessene veldig nøye, og det har også vært veldig verdifullt. Fordi det vi snakker om, det et nasjonalt styringsdokument. Og det som vi også har brukt en del energi på, det å drøfte hva slags type dokument det som skal være et nasjonalt styringsdokument. Og jeg ser Kristin smiler nå for hun vet alle de diskusjonene vi har hatt om dette her. Og jeg sier, ja, men, sier jeg. Og så sier Kristin, ja, men du må huske på. Ja, men, sier jeg. Ja, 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 men. Og så kommer Kristin med mal, og så gjør jeg så som Kristin sier. Men det som ligger i dette her også en kollektiv ønske om å skape gode utdanninger. Så det ikke det enkeltindividets visjon om hva som god utdanning. Og det det som har skjedd til gjennom alle disse type prosessene som vi har gått gjennom, og så har landet i det dokumentet som vi nå har. Og en av eksempler på det. Som dere alle sammen vet, så har vi hver vår så har vi det som nå heter lærerutdanningskonferansen. Den første gangen den ble arrangert, så var det nasjonale retningslinjerkonferansen. Den var ikke fullt så liksom catchy. Men det som ligger bak den årlige lærerutdanningskonferansen jo nettopp til å bringe fagmiljøer sammen på samme måte som skjer nå. Men da det jo alle lærerutdanningene på alle mulige områder. Vi i programgruppa har brukt de konferansene til å jobbe spesifikt med problemstillinger på tematikk som vi opplevde var spesielt viktig. Blant annet praksis. Forrige gang så var det fremtidens skole som var tematikken. Vi har snakket om vurderingspraksiser både på campus og i skole. Så vi har jobbet med og fått innspill på mange ulike typer problemstillinger. Vi har også brukt disse lektorutdanningskonferansene til å få innspill. Jeg husker for eksempel en flott tema-kafé som vi hadde for et par år tilbake, der vi drøftet hva betyr det egentlig at masteroppgaven skal være profesjonsrelevant.
Og kan vi gjøre sånn, og kan vi gjøre sånn? Og da fikk vi blant annet noen gode eksempler fra ulike institusjoner som ga resonans, og som flere tar, ja, men dette skal jeg ta med meg tilbake. Dette bør vi også se på. I tillegg så samarbeider Proten med Kunnskapssenter for utdanning, og arrangerer også kunnskapsparlamenter, hvor blant annet dette med partnerskapsmodeller og lærerutdanneridentiteten har stått på agenda. Så vi har brukt mange ulike typer fora her for å hente inn innspill og inspirasjon i denne prosessen. Det dokumentet som vi da tok tak i, det bestod av to deler. Og til å begynne med så jobbet vi ut ifra å revidere begge de to delene. Del 1 som lå i dokumentet for lektorutdanningene var også felles tekst for fire andre utdanninger. Så etter hvert så begynte vi, som alle som var programgruppeledere, å snakke om, men hvordan skal vi gjøre det? Skal vi revidere det fellesskap, eller hvordan skal vi gå frem videre? Og da besluttet Nasjonalt råd for lærerutdanning for ikke så veldig lenge siden, i regi av Kristin, at det ble nedsatt en egen arbeidsgruppe som da jobber med å lage en egen fellestekst for alle utdanningene, som løfter fram på en måte essensen i lærerprofesjon og læreren i skole og samfunn og så videre. Så der jobbes det på spreng, så det blir veldig spennende å følge videre, og det dokumentet skal sannsynligvis også etter hvert ut på en høring, vil jeg anta. Så da må dere bare melde dere på og bidra like bra som dere har gjort i forhold til dette her. Så det som var enden på visa er at det dokumentet som i dag er vedtatt er en omskriving av det som da opprinnelig var del 2. Så vet dere hvor det har blitt av del 1. Den er i prosess der. En av de temaene som vi har snakket masse om er praksis. Og en av grunnene til det, det er at når forskriftene først kom i 2013, og egentlig før det også i 2012 når vi begynte å se høringsutkastene, så ble det veldig tydelig at omfanget av praksis skulle økes. Og KD sine signaler i disse prosessene her var at det her ikke slik at selv om vi nå endrer på rammeplan eller vedtar en ny forskrift, så følger det ressurser med. Fordi med en gang vi øker omfanget av praksis, så snakker vi også ressurser. Så praksis har vært et tema både i sånne type møteplasser, det har vært et tema i gruppa, det har vært et tema i det nasjonale rådet, og dette her gjelder jo også de andre lærerutdanningene. Praksis ble da økt fordi at det som opprinnelig lå til grunn for lektorutdanningene var PPU-forskriften fra 2003, som det lå 60 dager praksis med. En annen grunn til at praksis har vært et tema, det er at forskriften og de presiseringene som kom til forskriften, jo legger mange strukturelle føringer knyttet til praksis. Så det betyr at når alle institusjonene har jobbet med praksiskomponenten, så har de jobbet med det på alt fra på en måte økonomi-ressursnivå til studiedesign og koherens og helhet og integrasjonsnivå. Men det er også en annen dimensjon med praksis, og jeg synes det bildene her sier det så fint. Praksis er en utrolig viktig læringsarena for studentene. Hvis du spør en hvilken som helst lærerstudent og på en måte hva de tenker om praksis, så er det en av de dimensjonene ved studiene våre som de setter svært, svært, svært høyt. Og det er jo ikke rart. Med tanke på, vi hørte innledningsforedraget i dag, sammenhengen mellom yrkeslivet og yrkesutøvelsen, ikke sant, og utdanningen. Så praksis er viktig. Og det er vi alle enige om. Så en viktig del av jobben her også er da å jobbe med å skape gode læringsprosesser i praksis. Og skape sammenheng mellom de læringsprosessene som skjer på campus og som skjer i skolen. Og vi snakker ikke lenger om teori og praksis. Vi snakker om to ulike læringsarenaer. Det skjer læring på campus, og det skjer læring i skolen.
Så det å bidra til å skape strukturer som gjør at studenten klarer å bringe kunnskap og transformere dette her mellom de kontekstene, det ligger også som en viktig oppgave for oss som jobber med lektorutdanningene. Og her vet jeg at det skjer utrolig mye bra og spennende rundt omkring ved institusjonene. Praksisavsnittene i retningslinjene var også avsnitt som mange hadde meninger om i høringsprosessen. Jeg skal komme litt mer tilbake til det etter hvert. Men det var for eksempel mange som var veldig opptatt av hva slags type kompetansekrav man skal stille til en som skal være praksislærer. Og den heteste debatten av dem alle, som ikke ble bestemt i lektorgruppa før det var igjen en halvtime av det siste arbeidsmøtet vårt, når vi drev og liksom finpusset på dokumentet, det var formuleringen om praksislærer og krav til veiledningskompetanse. Og der var vi frem og tilbake og frem og tilbake. Skal det stå praksisveileder, bør ha 15 studiepoeng, som vi vet er det realistiske her og nå, eller skulle det stå praksislærer, skal ha 15 studiepoeng. Og da fant vi ut at vi kunne ikke være noe feigere enn glu, så vi bare sparket fra og skrev skal. Så nå står det i nasjonale retningslinjer at praksislærer skal ha 15 studiepoeng formell veilederkompetanse. Og jeg skal være den første å si, vi sender 1000 studenter i praksis med UiO, og jeg ser praksisansvarlig, jeg sitter og ser på meg nå. Og hvis jeg hadde liksom lagt det, den standarden i vårt tilfelle, så kan vi bare på en måte lukke døra. Men grunnen til at det står der er fordi at jammen da, vi skal jo strekke oss. Ja, vi skal samarbeide med skoler, vi skal samarbeide med skoleeier, og vi skal ha noe å jobbe frem mot. Og det er en retningslinjedokument, det er ikke forskriften. Så vi bare hoppet i det, så nå vet dere det. Så alle dere som har fagmiljøer som jobber med veiledningskompetanse, dere må bare liksom få dem på banen også. Og så er det dette her. Jeg satte inn et bilde her i sted, fordi en av de spørsmålene mine var, hva er det vi ønsker med retningslinjene? Programgruppa har vært veldig sånn opptatt av at vi ikke ville at dette skulle bli en PDF som i beste fall lå i en skuff og støva ned. Vi ønsket at dette skulle være et dokument som faktisk ble brukt til å jobbe med kvalitet i utdanningene. Så underveis i prosessen så har vi hatt masse ideer, og denne synes jeg fortsatt er ganske god, så vi ser om jeg kommer til å fortsette å jobbe med den. Fordi det uttrykket som vi hørte her i sted om den samiske ressursen, det er at vi vet at det finnes ganske mange gode ressurser med høy relevans for lektorutdanningene, men de er spredt. Og du skal ha flaks hvis du vet om alle sammen. Så det som jeg vil jobbe videre med, det er å se om det er mulig å få til en nasjonal portal for lærerutdanningen, som gjør koblinger mellom styringsdokumenter, gode eksempler, modeller og ressurser, og ikke minst hva forskningen sier på ulike områder. Og denne samiske ressursen var et eksempel på det. Da skal jeg bare gi dere noen eksempler på det som kom frem i høringsprosessen. Og det var 35 høringssvar til de nasjonale retningslinjene, 9 lærerutdanningsinstitusjoner som meldte seg på. Og vi var veldig glad for at det var en sterk trend med mange positive tilbakemeldinger. Og når du har jobbet med et dokument i mange år, og du etter hvert blir så lei deg at du bare ikke sant, i perioder, så er det veldig fint å få positiv respons fra ulike hold om ulike gode sider ved retningslinjene. Som de av dere som engasjerte dere i dette, vet at høringsbrevet hadde flere spørsmål. Et av de spørsmålene var om retningslinjene i stor nok grad tok høyde for denne balansen som vi snakket med. Der kom det et unisont ja fra sektoren, så det var veldig greit. Det neste spørsmålet spurte om retningslinjene og læringsutbyttebeskrivelsene er i tråd med forskningsfronten. For det har på en måte logget hele tiden under for vår del. Vi er opptatt av at det skal være kunnskapsbasert.
Og igjen, et ganske unisont ja fra sektoren. Tredje spørsmålet, og der hadde vi mange diskusjoner, er grepet med spesifikke læringsutbyttebeskrivelser i retningslinjene for pedagogikk og fagdidaktikk et godt grep, eller skal det være integrert? Og grunnen til at det spørsmålet er der, er for at der jeg holder hus, så har vi integrerte læringsutbyttebeskrivelser, sånn som forskriften. Men sunn fornuft og innsikt i hvordan det er stort sett hos alle andre organisasjoner, gjorde at vi likevel landa på å dele dette her i retningslinjen. Og det fikk vi også da svar om det var det riktige valget, med unntak av UiO, mitt enhet, som sa nei, det bør være integrert. Men da har vi nå sagt det, men det er mer fraskilt. Spørsmål 4. Lærerutdanning 2025 kom jo da en uke før dette her gikk ut på høring, så vi spurte også, er den i tråd med strategien? Gir det rom for utviklingspotensialet? Og tilbakemeldingene var stort sett også at ja, det gir den. Proted, Senter for fremragende utdanning, understrekte at FoU-profilen og dette med partnerskap og gjensidig samarbeid, som jo er så tungt i strategien, burde forsterkes enda tydeligere i retningslinjedokumentene. Spørsmål 5, det handler blant annet om denne relasjonen mellom dette dokumentet og den nye fellesteksten. Programgruppa hadde et ønske om at det skulle være en felles kort innledningstekst til dokumentet, men vi var ikke sikre på om det var nødvendig eller ikke. Og da var det litt sånn for og imot blant de som hørte, men flertallet mente at det burde være en egen innledningstekst. Programgruppa landa da på å la den korte innledningsteksten stå, og så må vi se på det igjen når den nye teksten foreligger, om det da fortsatt er behov for det. Og så fikk vi jo da spørsmål, er det noe som mangler? Det er jo et essensielt spørsmål, er det noe vi på en måte ikke har sett? Og da fikk vi et par gode tilbakemeldinger på, og da hadde jo også en ny overordnet del blitt vedtatt. Og disse tre tverrfaglige temaene, bare to av dem var nevnt allerede. Så da fikk vi noen innspill på det som vi også tok med oss videre i dokumentet. Og ikke minst andre innspill som var veldig, veldig nyttige. For eksempel så fikk vi flere gode, veldig konkrete tilbakemeldinger på teksten som gikk på forholdet mellom fag 1 og fag 2. At fag 2 var for overdimensionert i forhold til hva fag 1 var i dokumentet. Og selvfølgelig også konsistens i begrepsbruk og detaljeringsnivå. Også at vi skulle ivareta enda bedre dette som går på mangfold og så videre og så videre. Jeg kan fortelle dere at vi brukte 4 timer på ett avsnitt som beskriver dette med mangfold og sånn. Og resultatet på VISA ble faktisk at vi slettet hele avsnittet. Fordi vi fant ut at vi måtte nevne den, og så måtte nevne det. Og så fikk vi plutselig panikk. Tenk hvis vi nå glemmer noen. Tenk hvis vi nå glemmer noen. Og sånn holdt vi på frem og tilbake, frem og tilbake. Men denne type innspill er jo selvfølgelig også utrolig, utrolig nyttig. Avslutningskommentaren min. Plukk opp dette vi hørte innledningsvis om læringsutbyttebeskrivelser. Fordi det som jo nå er tilfellet, er at de nasjonale retningslinjene, de har læringsutbyttebeskrivelse for de store kunnskapsområdene for fag 1 og for fag 2. Så det som er kjempeviktig, det er jo nå i det videre arbeidet med lektorutdanningene, når vi går ned i emner, at vi ser for oss framtidens lektor. Hva er det framtidens lektor skal ha av kompetanse, og hvordan skal vi sørge for at dette her blir ivaretatt på en god måte? Dette sitatet her er fra MIT. Jeg kom over det tilfeldigvis fordi en delegasjon på HIO hadde vært i turné i USA for en uke siden, så det ble delt i sosiale medier. Men jeg synes det er utrolig viktig, denne tenkningen, altså sammenhengen mellom læringsutbytte, læringsaktiviteter og ikke minst vurderingsformen. Og jeg vet at lektorutdanningene har litt å gå på når det gjelder vurderingsformen. Er det den skriftlige papir- og blyanteksamenen som er løsningen for å uttrykke kompetanse? Da skal jeg avslutte. Jeg ser Thomas er utrolig ivrig her nå.
Anne Beate sa ikke til deg kanskje at det var helt i orden at du går over tida. Målsetningen vår er jo da, ikke sant, å utdanne framtidens lektorer, og her et par knallgode eksempler fra UiO som ferdig med sine mastere. Så tusen, tusen takk for oppmerksomheten. Finn meg gjerne etterpå hvis dere har spørsmål eller noe dere vil drøfte. Da skal jeg vise dere oppgaveteksten, og så gir jeg ordet til Thomas. For nå skal vi gå i grupper. Vær så god, Thomas. Nå er det grupper.